emotions. Could I taste them for real? Okay, vi på plass for å møte det norske landslaget, både herrer og kvinner. De forbereder seg nå til kommende kamper. Vi tenkte vi skulle sjekke trikseferdighetene deres. Skal vi se hvem som best av kvinnene og gutta. Da vi på plass her på Ullevål, sammen med to av landslagsspillerne. Dere kjenner dem kanskje godt igjen. Vi skal vise dem litt triks, så skal vi også se hva dem får til. Litt senere skal vi også møte kvinnene og se hvem som best av herrelandslaget og kvinnelandslaget. Så la oss sette I gang, vise dem litt freestyle først, og så ser vi hva de får til. Ja, det er ballen som gjør det. Ja. Jeg tenkte, kan jo dere få lov til å prøve dere litt rann? Som en ny greie, spesielt fyllcups, så ser jeg altså ut som en nydelig. Det at jeg har gjort det I så mange år, ikke sant? Så det naturlig at dere også ikke får til de triksene jeg får til. Du drar den første du vil, det. Den første oppøvingen, vis meg en gang til, da. Startet du å dra med venstre, nei, med høyre. Ja, samme som det, så blir venstre høyre, så høyre rundt. Der? Ja. Sånn? Ja. Okay, det var ikke bare det der, altså. Gjør vi den her? Nei. Hvor den trippelformen, Tobias? Du kan prøve. Vi skal prøve trippelen. Med ballen. Ja da! Wow! Men jeg kan ikke flikke opp en din, da. Ok, da vi ferdige å trikse med både herrene og kvinnene. Og vi har veldig lyst til å høre hvem du synes var best. Var det gutta, eller var det kvinnene? Gi oss en kommentar ned I kommentarfeltet. Fortell oss hvilke triks du synes var kulest, og hvem du synes var best.